Hei, mitt navn er Johannes, og dette er første episode i videoserien I samtale med. I denne serien skal vi se på ulike fagretninger, og målet er å gi deg et ærlig innblikk i ulike studieretninger, studiehverdager og ulike studiesteder her i Bergen. Vi håper dette vil hjelpe deg med studievalget. Gjennom flere episoder skal vi prate med studenter som går på ulike studieretninger og på ulike studiesteder, men innenfor samme fagområde. Her i Bergen finnes det mange studieprogrammer innenfor helsefag. Og i dag skal vi prate med studenter innenfor ulike helsefaglige studieprogrammer. Jeg lurer på, hvorfor valgte de akkurat denne utdannelsen og ikke en annen? Hvordan ser studiehverdagen ut? Hvorfor valgte de Bergen som studieby? La oss møte studentene. Hei, jeg heter Susanne, og jeg er 25 år gammel og går på Fagskolen Vestland på andre året på psykisk helse og rusarbeid. Hei, jeg heter Daniel. Jeg går på VID her i Bergen, og jeg er andreårs sykepleierstudent. Hallo, jeg heter Malin og er 22 år. Jeg studerer bioingeniør ved Høgskolen på Vestlandet og går første året av studiet. Hei, mitt navn er August. Jeg er 21 år og går på tredje året på medisinstudiet. Hei og velkommen til I samtale med. Jeg sitter med studentene Susanne, Daniel, Malin og August, og alle de går på ulike fag innenfor helsefag. Vi skal snakke litt om likheter og forskjeller på studiene deres, og om hvordan de ulike studiehverdaggene ser ut. Mange er veldig usikre på nettopp studievalget, og er redd for å velge feil. Jeg er veldig nysgjerrig på om dere også var litt usikre, eller om dere visste hva dere ville studere. Malin, du går på bioingeniør. Kan du fortelle litt om hvorfor du valgte akkurat dette studiet? Hvorfor valgte du ikke et annet fag innenfor helse? Jeg hadde jo ikke trodd at jeg skulle studere bioingeniør i det hele tatt. Jeg valgte jo helsefag på videregående, og hadde egentlig tenkt å bli sykepleier. Det var liksom min plan, og det var sånn det skulle bli, liksom. Men så fant jeg ut at realfag var ganske spennende, og husker egentlig ikke helt hvordan jeg kom over bioingeniørutdanninga, sikkert på nett. Og fant ut at da er man både helsearbeider og eller helsepersonell, da, og du jobber som ingeniør på en måte, og da fikk man litt av begge deler da, og har veldig mange muligheter, så det var derfor det ble det og ikke sykepleie. Hva med dere andre, August? Ja, altså jeg har egentlig visst hele veien at det er lege jeg har lyst til å bli da. Og i hvert fall det der å jobbe med folk og sånn, det synes jeg er veldig spennende da. Trives med det. Så jeg tror jeg absolutt hadde trivdes veldig godt som sykepleier eller ja, innenfor andre helsefag da. Men så har jeg alltid vært veldig sånn fascinert av menneskekroppen og sånt, og vil på en måte lære mest mulig om det da. Så jeg tror egentlig, altså det er litt av grunnen, og så er det jo litt det med at man har jo uendelig mange muligheter når man er ferdig med medisinstudiet da. Det finnes jo mange forskjellige spesialiseringer og ja, veldig mye man kan gjøre. Så jeg tror jeg liker litt det, mulighetene. Ja? Hva med deg, Susanne? Jeg valgte studiet litt etter at jeg ville finne ut, først på en måte egentlig bare at jeg hadde lyst til å studere igjen. Så valgte jeg dette som et årsstudie, bare for å se ok, jeg er klar for å studere igjen, men også det måtte være et interessefelt. Så da er det på en måte det er jo en videreutdanning innenfor dette med å jobbe med folk, og psykisk helse har jo alle. Så derfor ble det veldig naturlig at jeg vet at dette er noe for nyttiggjort egentlig uansett hva arbeid jeg har med folk. Og så var det jo veldig spennende da, så jeg er jo glad for det. Så er det jo sånn at noen av studieprogrammene trenger spesifikke opptakskrav. Det betyr at noen fag fra videregående, at du må ha de for å komme inn på studiet dere går på i dag. Så hvordan er det for deres studier? Vi kan starte med deg, Daniel. Jeg måtte ta opp litt matte som jeg ikke hadde av regn. Det var kanskje det samme med deg. Litt norsk hadde jeg fra før av, men ja. Og det er også Malin? Ja, på bioingeniør så er det krav om R1 eller SN og S2 som går for det samme, og enten biologi 1, fysikk 1 eller kjemi 1. Så når jeg tok påbygg så tok jeg biologi 1 som privatist, men halvåret etter videregående så gikk jeg et halvt år på sånn, så tok opp R1 da, for å dekke opptakskravet. Jeg går på Fagskolen Vestland på psykisk helse og rusarbeidlinja, så jeg har yrkesfaglig
Altså, jeg har fagbrev i bunn, og så tar jeg videreutdanning på fagskolen. Så det er ikke noen andre krav enn at du skal ha fagbrev. Men du kan også gå der med høgskoleutdanning. Veldig bra, for vi vet jo at det er mange elever som er redde for at karaktersnittet ikke er godt nok, og vi vet jo derfor at det er folk som tar av fag for å komme inn på disse studieprogrammene. Mange opplever da at ikke de kommer inn på førstevalget i samordnet opptak, og begynner på et studieprogram som de faktisk ikke hadde regnet med at de kanskje skulle begynne med. Er det noen av dere som har hatt denne erfaringen? Ja, jeg kom ikke inn første året jeg søkte bioingeniør, så jeg har men det var det jeg ville studere, så da tok jeg et årsstudium i ledelse på BI faktisk, så det har jeg også med meg. Altså, på mitt studie så er jo det heldigvis ikke kravene så høy. Så lenge du har et fagbrev, så kan du søke. Men du kan jo på en måte også, som jeg sa i sted, søke med, for de som er utdannet på høyskole, så kan du komme inn med det også. Men fagbrev, så det er ikke noe krav om studiekompetanse. Og det er jo litt greit for de som, altså, ikke har det, sant? Jeg er veldig glad for at jeg gikk yrkesfag. Jeg hadde nok ikke endt opp med det studiet jeg går i dag, hvis ikke det hadde vært for at jeg gikk helsefag på videregående. Så jeg synes ikke det, altså sånn, ja, greit nok, jeg fikk ikke begynt på studiet året etter videregående, men det er det nesten ingen som gjør i dag uansett. Så det er egentlig ikke noe hinder i det hele tatt. Ja, 3 av dere går jo på det som kalles for profesjonsutdanninger. En profesjonsutdanning, det er jo, vil jo si at det er en utdanning som fører til et bestemt yrke. Og profesjonsutdanningene kan ofte se litt annerledes ut enn det generalistutdanningene gjør. Dere har kanskje litt mer obligatorisk undervisning og trening av praktiske ferdigheter på timeplanen. Kan dere fortelle litt hvordan timeplanen deres typisk ser ut, og hvilke undervisningsformer dere har? Vi kan jo starte med deg, August. Altså, det er jo som du sier, veldig sånn variert mellom teoretisk undervisning og litt praktisk undervisning da. Og altså på medisinstudiet så kommer det helt an på hvilket år man går på. Men i hvert fall nå når jeg er på 3. år da, så har vi altså et sted mellom 20 og 25 timer med undervisning per uke. Der kanskje altså over halvparten er teoriundervisning og forelesninger. Og så har vi litt sånn praktiske øvelser i mindre grupper da, på kanskje 5-10 personer. Og så har vi i tillegg sånn bedside-undervisning, som vi kaller det, der vi drar ut på sengeposten på sykehuset, møter pasienter og gjerne en lege også samtidig, snakker litt med pasienten, og så kan legen også forklare oss litt da. Det synes jeg er en veldig god måte å lære på. Malin? Ja, vi har jo veldig variert undervisning. Både teoretisk undervisning i form av forelesninger. Bioingeniørene jobber jo på sykehuslaboratorier, så vi har en god del lab da. Både i kjemifag og i cellebiologi har vi hatt lab. Og så har vi et laboratoriefag da, hvor vi er på lab hver uke. Så det er både praktisk undervisning og det er teoretisk. Og alt av laboratorieøvelser er jo da obligatorisk, det er veldig viktig å få med seg. Daniel? Ja, veldig mye praktisk også, og det var derfor jeg valgte studiet, fordi du får liksom hendene dine på ting. Vi har masse blokkfag, som teori den første halvdelen av et semester, og så masse praksis. Og så har vi et ferdighetssenter der vi prøver å stikke hverandre med sprøyter, og ja, får det liksom til å sitte, som er viktig når vi kommer ut i feltet og sånt. Ja, og vi er jo så heldige over å ha dere med i studiet i dag, for dere har jo tatt med oss på deres studiehverdager. Så vi skal nå se på hvordan en typisk studiehverdag kan se ut for deg, August. God morgen. Det er grytidlig på morgenen. Klokka er 7:10. Sola skinner ute. Det er en nydelig dag. Og her i huset har vi stått opp. Vi har fått i oss litt frokost og litt sen start i dag. Så planen var å dunke gjennom noen oppgaver om sånn avansert hjerte-lungeredning før vi stikker opp på Haukeland en tur. De første årene på medisinstudiet så tilbringer man en god del tid på lesesal. Og på lesesalen så må det egentlig være stille, fordi her sitter folk og konsentrerer seg og lærer seg ting til eksamen. Det er jo ingenting som er bedre enn å starte dagen med litt sol og en deilig liten gåtur til Haukeland fra byen.
Oi, treffer du? Gjør du vondt? Nei, det går fint. Når vi øver på hverandre, så har vi alltid sånn regel om at hvis Helene får stikke på meg, så må jeg få stikke på Helene etterpå. Viktig. Nå så holder vi på å se på hjertet, på ultralyd. Så hvis du ser her, så ser man leveren, og så mellomgulvet, og så de 4 kamrene i hjertet her. Og så pumper det samtidig som vi undersøker. I dag det torsdag, og for studenter så betyr det fest. En ting som mange lurer på, det er jo dette med eksamen. Det kan høres veldig stort og skummelt ut, men hvordan er det egentlig det foregår? Er det så skummelt som mange skulle ha det til å tro? August, hva sier du? Altså, det er jo vanskelig på en måte å vise alt man har lært i løpet av et helt semester på 6 timer, da. Men det går stort sett greit. Altså, jeg har gode erfaringer med det selv, og ja, alle jeg kjenner også, så det er sjelden folk stryker. Det er det. Malin, er det skummelt? Jeg synes nesten eksamensperioden i høst var litt koselig. Ja, altså, det er jo stress, det er jo det. Men rett før eksamen så har man jo ikke forelesninger. Og i eksamensperioden så sitter man jo på skolen alle sammen, gjerne hele dagen til langt ut på ettermiddagen og kvelden, og jobber med eksamenssett, eksamensoppgaver. Og det er jo eksamensperioden man begynner å forstå ting. I løpet av semesteret før eksamensperioden så føler jeg at alt er kaos, og du føler at du ikke har kontroll, og du har, altså at det rett og slett er kaos, men at brikkene faller litt på plass da. Og det viktigste er ikke nødvendigvis hva slags karakter du får, men hva du sitter igjen med selv. Daniel, hva med deg? Det er alltid noen å lese med, så det hjelper. Fordi jeg er ikke alltid veldig flink til å liksom motivere meg selv. Men det er litt som små læringsgrupper og folk på skolen som jeg sitter med. Men jeg tror det nekter eksamen er egentlig når du kommer ut i praksis litt. Fordi du kan, liksom, jeg får ikke alltid A og sånt, men jeg har i hvert fall erfart at hvis du kommer ut i praksis til et sted og de liker deg der, de vil ha deg tilbake. De ser ikke på karakterene dine til slutt, akkurat som hvis du får jobb der du hadde praksisplass. Så det er mye mer som nettverk og andre ting som er like viktig. Du kan ha uflaks med oppgaven også. Altså oppgavene du får på eksamen, det skjer det jo. Det betyr ikke at du ikke har lært noe og ikke er flink i faget for det. Ja. Og Susanne, hva med deg? Nei, heldigvis på mitt studie så har vi bare muntlig eksamen. Så det er jo et pluss for alle de som ikke er liksom så skriftlige, så jeg tenker. Nå så skal vi få et lite innblikk i Malin sin studiehverdag. God morgen, Malin her. Nå sitter jeg og spiser frokost og gjør meg klar for å dra bort på skolen. I dag har jeg ikke undervisning, så jeg kommer til å bli sittende på lesesal i hele dag og skrive ferdig en rapport som vi holder på med. Og ellers så er planen å dra på trening i ettermiddag, og ellers bare slappe av om jeg får tid til det. Nå skal jeg på trening. Jeg ble ferdig med rapporten litt før jeg hadde trodd. Så det var egentlig ganske digg, så da får jeg trent ganske tidlig i dag. Så nå har jeg spist et lite måltid, så blir det middag senere i kveld. Jeg tror det blir noen tacorester, så det blir ganske bra. Nå har jeg lagt meg ned i sofaen etter en egentlig ikke så veldig lang dag. Det har vært en ganske chill dag. Jeg blir å jobbe litt med skole etterpå. Jeg tenker at jeg må slappe litt av før jeg setter meg og forbereder meg til lab som jeg skal ha i morgen. Så det blir min kveld. Mange nye studenter er også helt nye i studiebyen Bergen. Hvordan var det å starte på et studie hvor dere kanskje ikke kjente noen fra før, Malin? Det gikk veldig fint. I fadderuka så får man mange venner. Alle, jeg føler spesielt i Bergen så kommer, det kommer folk fra hele landet.
Og alle gira på å stifte nye bekjentskaper og bli kjent med folk, så det har ikke vært noe problem. Men man jo selvfølgelig veldig nervøs når du kommer på første skoledag og så det noen som har lyst til å bli venn med meg? Man jo litt sånn, men det har gått veldig fint for min del i hvert fall. Kan dere si litt om hvordan det sosiale på studiet lagt opp? August, finnes det for eksempel noen organiserte sosiale aktiviteter som lagt opp for dere? Ja, altså vil jo absolutt benytte anledningen til å skryte litt av disse studentorganisasjonene da. Og det finnes jo, altså det jo sikkert avhengig av hva studie man går, men det stort sett noe for enhver smak da. Med både idrett og, ja, vi har litt sånn forskjellige faglige organisasjoner og sånt da. Veldig fin måte å bli kjent med folk på tvers av kull og, ja. Og så det jo alltid noe å finne på i byen. Det enten en eller annen konsert å dra på, eller noe stand-up, eller noe quiz. Og så synes jeg det veldig enkelt å komme i snakk med folk fra andre studier og andre skoler. Og folk generelt veldig møtekommende, synes jeg. På helsefaglige utdanninger det jo ofte praksis integrert i studieløpet. Hvordan det på deres studier, og hvilke erfaringer har dere, Susanne? Altså, vi har 10 uker, som jeg sa i sted, og så kan man på en måte velge seg litt hvor man vil alt etter interesse. Og jeg valgte da å arbeide med rus. Mine arbeidsoppgaver der jo på en måte å være en støttespiller og aktivisere pasientene, eller oppfordre de til gode samtaler eller gode valg, eller ja, bare være der egentlig. Det masse god hjelp i å bare være til stede. Ja. Daniel? Ja, vi har litt versepraksis. Det begynner allerede i andre semester på sykehjem. Og så 3. og 4. så det på sykehus, forskjellige avdelinger. Og da må du være sånn litt lucky å komme inn på den du vil. Men alt veldig spennende og veldig lærerikt. Og så 5. på et sånt sykehus, som ute på Sandviken for eksempel. Og 6. så skriver du bare som bacheloroppgave, tror jeg. Men det alltid spennende å komme ut. Det en veldig annerledes dag enn å være på skolen. Ja. Absolutt. Følte dere faglig rustet til praksisen, Susanne? Ja, fordi at jeg merker at vi har fått masse god kunnskap fra skolen, så det var jo på en måte å kunne se at ok, her kan jeg faktisk benytte meg av ulike kommunikasjonsteknikker eller måter å håndtere situasjoner på. Så det var veldig kjekt å kunne se at dette som jeg har lært, det får jeg bruk for, og faktisk bruke det på en god måte. Var du klar på praksisen? Faglig rustet? Faglig rustet? Nei, det vil ikke. Innenfor helse og liksom kroppen og medisin og hele faget, det så mye å sette seg inn i at nei, jeg kan ikke si jeg var liksom faglig rustet, men akkurat de oppgavene jeg skulle gjøre, det var greit. Utover det så var det veldig god støtte å ha de legene rundt meg da, som jeg kunne snakke med og spørre. Det jo heldigvis et langt studieløp, så man har jo god tid til å... Så det fint å få den praktiske tilnærmingen. Daniel, vi skal nå se hvordan studiehverdagen din ser ut. Hei. Det 9:15. Jeg har nett fikset litt frokost og sånt, fordi jeg har aftenvakt på praksis i dag. Ganske fin dag, så planen egentlig bare å skrive en liten rapport om forrige veke på praksis, og kanskje sykle bort litt. Nå var jeg påkledd, som du ser, og jeg skal begynne vakten min her. Jeg vet ikke hvor mye jeg kan filme, men jeg får i hvert fall en liten innføring i sånne små oppgaver og sånne ting som skjer her. Ja, nå skal vi øve litt blodtrykk og sånt. Jeg har en venninne som skal øve på meg. Dette apparatet går automatisk, men vi øver også manuelt. Det litt en ting. Det litt kjedelig av og til. Vi får se hvor høy blodtrykket mitt Nå ble jeg enda høyere enn sist, fordi jeg sikkert stresser med denne videoen. Men det gøy på praksis. Det det som poenget. Her vi i middagen. Det raspeballer. Ikke min favoritt. Og så klinger det på her. På vakttelefonen. Så jeg må skynde meg og hjelpe en pasient.
Selv om dere har valgt studiet selv og er interessert i det dere studerer, så vil det jo alltid være noe som er litt gøyere enn andre ting. Kan du starte med Susanne? Kan du si noe som du synes er det aller gøyeste? Altså, jeg tror praksisen var det aller mest givende da, i studieforløpet. Men ellers generelt så er jo det noe med at det er en fin ting å faktisk få såpass masse ny kunnskap. Ja, ja. Daniel? Jeg liker godt ferdighetssenteret. Det er på skolen, men det er der vi øver med liksom forskjellige prosedyrer. Og da er det egentlig bare gjengen og et par lærere. Så det er ikke noe sånn stress eller sånn press, slik som det er når du er først ute i praksis. Du kan liksom le og feile og ja, ha det gøy. I stedet for å sitte i en sal eller ha for mye. Så det, ja. Det er gøyest for deg, Malin. Det er nok det å være på lab, og spesielt det å stikke bort på labben alene med folk fra studiet. Vi kan spørre om å bruke labben til å øve på tablåprøver, så kan vi stikke bort en gjeng og egentlig bare sitte og kose oss og ta blodprøver. Det høres kanskje litt sykt ut, men det er faktisk veldig kos og veldig gøy, synes jeg da. Du har valgt riktig studie. Du trives godt, ja. Ja, August. Stikker du også bort på blodprøver? Jeg er helt enig med målene. Altså, noe av det kjekke så må jo være når vi får stikke litt sprøyter på hverandre. Ja. Altså, det her med å liksom kombinere sånn teoretisk kunnskap med sånn praktiske ferdigheter. For eksempel, vi har jo sånn ferdighetssenter vi også. Øver litt på ultralyd. Og så må man liksom bruke det man kan fra før av, og ja, jobbe litt da. Bruke hendene litt. Jeg synes det er veldig kjekt. Nå har vi snakket om det gøyeste. Hva er det som er minst gøy da, kan man kalle det? Hva er det som er litt kjipt? Altså, som deltidsstudent så må jeg jo egentlig svare at det er nok sikkert mye kjekkere å være fulltidsstudent, med tanke på at da kan man på en måte dedikere seg 100% til studentlivet. Så det tror jeg egentlig er det. Altså, det er jo et stort minus, men det er det eneste med studiet. Ja, Daniel, det er vanskelig. For min del er det å stå opp om morgenen veldig tidlig. Ja. Jeg liker å sove inn, og jeg har en liten hund, og det går med studier og sånt, men jeg må opp en time tidligere hvis jeg skal liksom gå ut med han, og da blir det fort veldig tidlig, som opp 5:30, som passer ikke helt med studentlivet av og til. Ja, og Malin? Det må nok være laboratorierapportene. Det er litt seige greier av og til. Altså, så er det jo det er strenge på rapporten også, så du får de glatt igjen hvis det er noe pirk som ikke er bra nok. Så det er litt sånn kjipt å sitte og styre med når man på en måte har vært på lab og har gjort det gøye, da. Hva med deg, August? Altså, det er jo klart, det er jo mye sånn tung teoretisk kunnskap som føles helt unødvendig. Se liksom helt ned på cellenivå hva som skjer og sånt. Så det synes jeg suger. Og utenom det, altså det er jo klart sånn lover og regler innenfor helse og sånt. Det er jo viktig at man kan det, jeg skjønner jo at vi skal kunne det, men det er jo ikke noe gøy. Jeg synes ikke jeg i hvert fall. Nei. Det er ikke lett å vite hva et studie eller en yrke egentlig går ut på. Og noen opplever at studiet er helt annerledes enn det de hadde sett for seg. Kanskje kan det være helt enkle ting å huske på. Som at hvis du for eksempel skal gå da bioingeniør, så er det kanskje ikke lurt å anbefale denne linja hvis du er redd for blod eller ikke liker å være i labben og så videre. Eller hva mener du, Malin? Hvem vil du anbefale studiet ditt til, og hvem vil du ikke anbefale studiet ditt til? Av mine medstudenter så er det mange som har hatt sprøyteskrekk og ikke har vært veldig fortrolig med blod, men det er en tilvenningssak. Og sånn tenker jeg med de fleste yrker så er det ting som man synes er ubehagelig og vanskelig, men hvis man på en måte innstiller seg på det, og mentalt forbereder seg på at dette er noe man skal takle, så gjør man stort sett det. Det trenger ikke å være et hinder at man på en måte synes at det ikke er så veldig kult. Og jeg synes uansett man skal ta den sjansen hvis resten av studiet virker spennende. Og det er jo mye, altså det er jo ubehagelige ting ved alle helsefagene her som man kan komme innom. Jeg synes ikke at det skal være et hinder før man har prøvd det i hvert fall. Nei, og testet det ut. Og hva med dere andre?
Har dere noen sterke formeninger på dette? Er det noen dere vil ikke anbefale studiet dere til, eller vil dere være åpne på at man bør satse? Altså, hvis jeg mener at medisinstudiet og legeyrket passer for de som liker 3 ting. Det ene er naturfag, det må man like. Og det andre er kunst og håndverk, for man skal jo jobbe med hendene og være praktisk. Og det siste er at man må jo like folk. Man må like å snakke med folk, og like å lytte til folk. Ja, dere nikker anerkjennende. Ja, altså naturfag og kunst og håndverk stiller liksom ikke så høyt her. Men man må være glad i folk, og man må ha stor takhøyde, tenker jeg, for de man møter på. Det er jo egentlig det viktigste. Så hvis du er et menneske som lett irriterer deg over andre, eller kjenner på at ja, du burde ha, så tenker jeg at da ville jeg jo gjerne valgt noe annet. Ja, for nå, Susanne, du skal også vise oss nå hvordan en hverdag ser ut for deg. God morgen. Klokken er tidlig. Og jeg skal gjøre meg klar til skole. Nå er jeg på vei opp til skolen. Og i dag skal vi ha presentasjon av oppgave for førsteårsstudentene. Vi som er andre- og sisteårsstudent. Så det blir jo spennende. Her er altså meg og skolen. Det viktigste å notere seg fra denne videoen er at det er sol. Ok, da er vi i gang med en ny presentasjon. Her har vi fått lunsj, servert på skolen. Vi har kantine også, men siden det var litt spesiell dag, så får vi lunsj. Så har jeg da funnet læreren min også. Så hvis dere velger å søke på denne linja her, så kommer dere til å møte han her. Da ses vi. Da er skoledagen overstått for min del, og det er ufattelig deilig å være overstått med muntlig presentasjon. Så nå gjenstår det faktisk bare muntlig eksamen, og så er jeg ferdig med studiet. Det er jo noe med å vise at det er ikke så ufattelig skummelt når man skal presentere, og at man som første... katt! Vi befinner jo oss i Bergen, verdens vakreste studentby. Men hvorfor har dere valgt å nettopp studere her? Altså, det er jo fordi at jeg kjente folk i Bergen fra før som hadde skrytt veldig av byen. Og så er ikke det sånn alt for langt hjemmefra heller. Og det synes jeg det er litt nice. Ja? Ja. Og om folka, hvordan er det å bo i byen? Det er veldig joviale og veldig hyggelige folk. Og det er ikke noe problem å bli kjent med folk. Jeg har jo flyttet ganske langt fra Sørlandet helt hit, og er ikke blitt skremt av været. Så jeg er kjempefornøyd. Og så er det jo ikke å legge skjul på at det er et veldig bra uteliv her i Bergen. Det er det. Ja. Ja, det er Tror du av det, Daniel? Ja, jeg har samme følelse. Ja. Den er såpass liten nok at den er fortsatt koselig, men det er fortsatt bytilbud og sånt. Ja. Så det er en grei blanding her. Ja. Susanne? Ja, altså jeg tenker å si at Bergen er jo så bra at vi må ha litt regn i nyene for å dysse det ned. Ja. Sånn at de andre kan gløde litt også. Jeg håper at du har fått et dypere innblikk i hva helsefaglige utdanninger kan by på, og hvordan det vil være å være student her i Bergen. Takk til August, til Malin, til Susanne og til Daniel for at dere vil lære om å dele studiehverdagen deres med oss. Takk til deg som så på, og lykke til med studievalget. I neste episode så skal jeg snakke med studenter som går på studieprogrammer innen ingeniør, tekniske og maritime fag. Vi ses!